Jeg Toril Erdals mor, Ragne Erdal. Og når det gjelder Jackie Stevens utsendelse av Norge, jeg sjokkert over behandlingen han har fått. En eldre mann som aldri har vært på kant med loven, blir behandlet som en kriminell. Jeg synes det stor skam for Norge å kunne behandle ham på denne måten. Håper UDI vil innse at de har feilet og gir Jackie lov å komme til Norge så fort som mulig.